Pushwagner. Han fyren fra hornet på veggen i eventyret. Jeg var høygravid. Til lommenissen sa, rist en boks med noen piller, og så tar han og kaster over til meg. Helt klart et 90-tallsikon, ja. Pushwagner var jo uhyre intelligent. Satt i styret i AS Rock-syndikatet sammen med Morten Dreyer, som da var Pushwagners, hva skal vi kalle han? Det kommer litt an på vinkelen du ser det fra. Jeg kom ofte inn på morgenen når jeg sto og hadde oppgjør fra dagen før. Morsom fyr som var... Altså, man måtte bli litt kjent med han for at man skulle takle han. Jeg tror det var veldig mange gjester som syntes han var jævlig rar. Ja, det kanskje ikke et kompliment, men han var sint. Han var sint. Lagt merke til at det var en sånn jævla eldre mann som sto helt bøyd. Han så i grunnen ut som han fyren fra hornet på veggen i eventyret som stod på gulvet der, bare han var litt høyere. Og han tok av noe jævlig, han danset, koste seg, og brødde seg ikke om det var søndag eller mandag. Velgjører, redningsengel vil jeg kalle han da. Da kom han innom ganske sliten ofte, og ustell selvfølgelig. Og da støtter vi jo på push hele tiden. Det var alltid litt penger som lå igjen i baren fra kvelden før. De fleste ganger jeg traff han, var han stort sett plagsom og irriterende type. Hvor han hoppet over gjerdet, løp over motorveien og opp på bensinstasjonen, kjøpte matpakken og melken og kom ned og satte seg i baren. Så jeg lurte innforstått mellom oss at dette skulle bare være begynnelsen, fordi at jeg skulle jo gå inn og intervjue han til denne Aksel Jensen-boka, som jeg ga ut for 3 år siden. Men det intervjuet ble aldri noe. Han ble syk og døde. Så det var litt sånn. Hvor vi snakket om, jeg var høygravid, og vi snakket om livet og hvor viktig det var for barnet i magen at jeg som mor visste at det barnet fra den dagen det ble unnfanget hadde et sjelelig liv. Det finnes jo en utrolig historie fra det der kafémøtet. Han hadde jo med seg han Stray da, som jo overtok rollen til Morten Dreyer. Da var jo Push på et sånt veldig strengt regime. Han fikk lov til å drikke 1 flaske brennevin om dagen, og det var veldig sånn kontroll med han da. Men i det øyeblikket Stefan Stray går på do da, så begynner Push å rote i lommenissen og sa, rist en boks med noen piller, og så tar han og kaster over til meg. Jeg klarer liksom å gripe 1 eller 2 av dem, ikke sant? Ja, hva er dette her for noe? Ja, amfetamin, sa Så tok jeg det, jeg tenkte, bedre jeg enn han, tenkte jeg da. Men jeg er ekstremt glad for at jeg fikk muligheten til å bli kjent med han når han antagelig var på sitt laveste, og jeg fikk se hvor heldig han var, og hvor flink han var, og hvor bra det var at han fikk oppleve suksess mens han levde. Han har nemlig fått 96 av sjefen min, som han har i øverste hylle, så ikke jeg skal rekke opp. Så jeg sto på kjøkkenbenken, som veldig lite kjøkken, for å ta opp, og da strakk han seg opp. Og i det han tar armen min, sånn, så hadde jeg åpnet, og så fort, så slår jeg døren på håndleddet hans, og han gjør sånn. Og samtidig smitter inn beina hans, som er 1 fot høye. Og jeg hadde døren heldigvis åpen, enda jeg hadde latt dem slå meg på den Nobelskatt. Allerede før han sklei ut, og etterpå, sånn ettertid, også når han ble ryddet opp og sånn, så er han en av de viktigste representantene for pop-art i Norge. Og så snakket du med han, altså Pushwagner var jo uhyre intelligent. Og det slo jo igjennom da, selv om han hadde sine issues, for å si det mildt. Han ble jo også på slutten av sitt liv et representant for den her merkelige mekanismen som skjer i kunstbusinessen når det kommer folk inn i bildet som ser at her er det penger å tjene. Også er veldig mye fascinasjonen for Pushwagner at han var så veldig intelligent og interessant å høre på da. Så det sklei, for meg så sklei det veldig ut i en altfor kommers retning, men det er ikke til å slå fast at han har lagd jævlig mye bra bilder og er en flottere, han har lagd veldig kul pop-art. Nei,
Nei, altså, det var jo ekstremt. Altså, han lagde jo kunst som kanskje hadde noe med tegneserier å gjøre. Men han var jo nærmest en tegneseriefigur. Han malet som veldig sånn formfulle kvinner. Og noen ganger så kan han bare rive den Heineken-flaska di ut av hånda di, hvis han er. Men det er greit, det er push, det er så, ja. Vi kom på jobb en dag også, en kveld, eller så hadde han tegnet, malte det hele veggen. Og så plutselig så hadde han malet det også.